Jeg har noen låter til, noen snutter. Så skal vi se. Do it. Vi har låta med han partneren din. Hva er det han heter igjen? Han du jobber en del med, som du har jobbet med lenge nå. Han heter Deadkey. Deadkey er fra Tacloban City. Tacloban, det er også det området vår familie er fra. Så vi fant det naturlig å samarbeide på en del låter. Da. Så rapper vi på et språk som heter Waray, som er et filippinsk språk. Det er ikke det samme som hovedspråket, som heter Tagalog. Waray er et mye mindre språk, da. Så det er jeg tror det er det sjette største språket på Filippinene. Og sånt. Så det er et minoritetsspråk som vi er stolte av Warays. Så vi representerer, og vi rapper på Waray. Ok. That's how it is. Og da tenkte jeg at vi skulle spille av låta Diba. Eller hva det er for noe, er det ikke? Diba? Vær så god. No, ayaw ka mo pakikpareho sa amon. No, mga tinuod latam kadungang pangaon. You know, ginakita mga pursa haglarom. Tawaga kami nga agaron. Taksing haruki. Di kami nagtikang tini. Ang mga nabibilim pero di napauri. Naglalalam ragit laga. Hit diretso wabaga. Baga nalugdugit laga. Ngaran ko pag inumdum. Ay kalintitak ngaran. Denial, ayaw pag-ginakan. Tungod hitrap kay diri kahit maaram. Kamiit na padalagan, hene. Kami't presidentingan hadi, denhe. Dinangan hidetchi. Kau na kupudhan, nakuha, nagkukurik. Yes, det var Diba av Deadkey og Denial. Diba. Yeah. Så da ser vi at det er flere hyggelige folk som har kommet inn her. Og jeg har fått et par kommentarer fra Henrik. Halla, The Illest Brothers. Dere er jo Bone Thugs. Ja, Daniel er vel kanskje hakket mer Bone Thug enn det jeg er. Men vi har jo blandet fra alt mulig rart av det feteste vi visste da vi vokste opp. Så Bone Thugs er jo absolutt en viktig ingrediens i mye av rapsa. Og Bro Thugs. Jonas sier hva er favoritt Bone Thugs låt? En av mine favoritter er kanskje Notorious Thugs med Notorious B.I.G. Og litt av grunnen til det er at Biggie han prøvde å emulere stilen til Bone Thugs, da. Så det var litt kult, fordi han hadde jo en helt annen rappstil enn Bone Thugs, mens på Notorious Thugs så tenkte han, ok, jeg får prøve å gjøre som disse Bone-gutta. Fordi Tupac gjorde ikke det på den der Thug Love. Tupac hadde ikke å rappe som Bone Thugs. Men Notorious B.I.G. prøvde, og han gjorde det liksom jævlig bra, synes jeg. Et av de beste versene på den sangen. Utenom, jeg synes Busy var enda fetere, men whatever. Det er klassik, da, har du en favoritt, eller? Er det Jonas som spør? Har du en favoritt, Alex? Ja. For Bone Thugs? Favoritt Bone Thugs? Jeg vet ikke, men jeg må si det er en av de første låtene som jeg tenker på. Jeg tror det er en av grunnene til det er fordi jeg hørte den tilfeldigvis på treningsrommet, eller ikke treningsrommet, men i gymsalen på Nordsjette skole der jeg jobber. Da vi hadde sånn der sirkeltrening med de andre ansatte, så har vi en kollega da som har satt opp en sånn liste med ulike låter, og blant annet så har du da godeste Notorious Thugs som ble spilt, og det er dritfett å høre på når du trener. Det er Energy. Liker Bone Thugs, da. Bare for å tydeliggjøre, så Daniel har jo på en måte dratt inn Bone Thugs and Harmony i musikken vår, og gjort meg mer åpen for den type musikk, for jeg visste ikke om de før Daniel viste meg det. Det var helt sinnssykt kult. Men jeg var kanskje litt mer på Outcast og sånne ting, men begge to hørte jo på alt det. Det var sånn at vi satt på hvert vårt rom inne på Sjåstad i Lier. Vi hadde rom
helt inntil hverandre. Og så satte vi på anlegget, hver vår musikk, og så gikk vi frem og tilbake og hørte på hverandres musikk da. Så det fett egentlig. Ja. Men det var noen spørsmål her, var det det, Daniel? Var det det, eller? Skal vi se. Christian Olsen sier hit derecho habaga. Jeg tror han siterer en av linjene til Deadkey i låten. Forresten så det Christian Olsen aka Crystal som har produsert Diba, den låta deres jeg hørte nå sist. Ja. For en bit, ass, den faen meg smooth, ass. Det viktig å gi en shoutout til Christian Olsen der, altså. Og hva var det han kaller seg igjen, sa du, Daniel? Crystal. Jeg får skrive det i chatten. Ja. Alle rappere burde adde Christian Olsen, forresten. For gode deals på heftige beats. Crystal the beatmaker.